Regjeringspartiene på Stortinget mener én ting, men statsråden og departementet legger gjeldende rett til grunn. Men legger vi til grunn regjeringspartienes merknader og forslag som fremmes i forrige sak, så skal altså den tillitsvalgte forstås som kun de som er fagforeningstillitsvalgte. Denne snuoperasjonen, som Aftenposten betegnet det som, skaper jo unektelig ny usikkerhet om innleiereglene. Og gitt denne vinglete historikken i innleiesaken, kan vi også forvente at regjeringen kommer til å gjøre en lignende snuoperasjon med tanke på forbudet mot innleie i byggebransjen, og om det da skal utvides til flere bransjer. Statsråd Brenna. President, at representanten Molberg gjentar flere ganger at det vingles i en sak, gjør det ikke mer sant. Jeg sa i forrige sak, president, at mitt svar til ESA, det står. Formuleringene i arbeidsmiljøloven står, Stortingets intensjon står, og min dialog med partene om dette temaet eksplisitt kommer til å få ny intensitet like over nyttår. President, vi vil fortsette dialogen med arbeidslivets parter også her. Jeg refererte i mitt svar også til organisasjonene på både arbeidsgiver- og arbeidstakersidens syn på hvorvidt dette fungerer. De mener dette fungerer og at de har de nødvendige verktøyene. Det registrerer jeg. Og jeg er helt overbevist om, president, at kommer det eksempler på det motsatte, så vil vi få god oppmerksomhet knyttet til det. Men vi er helt avhengig av at vi har ansvarlige parter som bruker den verktøykassa de har, president, til å rydde på i arbeidslivet, og i så måte så fungerer jo regjeringens endringer i arbeidsmiljøloven på dette punktet helt etter planen. Molberg? Takk for svaret, president. Det er jo ikke så rart at jeg tillater meg å spørre all den tid det har vært så mye frem og tilbake rundt disse innleiereglene. Men nå er det jo også sånn at regjeringen vurderer et unntak fra reglene for kultur- og arrangementsbransjen. Og det har vært et notat på høring som foreslår et unntak for rigg og sceneteknisk personell på idretts- og kulturarrangement. Videre så er vilkårene i høringsnotatet fra regjeringen at arrangementene er enkeltstående og kortvarige. Det betyr at alt av konferanser og messer faller utenfor unntaket, og på samme måte så faller sikkerhetspersonell og serveringspersonell på arrangementer som Øyafestivalen for eksempel, de faller da utenfor forslaget til unntak. Og det er mitt spørsmål, president, om statsråden har vurdert å utvide unntaket slik at det blir lettere å gjennomføre konserter, messer, konferanser og festivaler. Statsråd Brenna. President, la meg starte med å understreke at jeg er stor tilhenger av både konferanser, messer, festivaler, matservering, god drikke og generelt trivsel, også der arrangementet eller trivselen er av midlertidig karakter. Vi har, president, nylig, som representanten selv er inne på, hatt på høring et forslag til hvordan også eventbransjen kan få glede av flere faste hele stillinger. Det er unektelig sånn, president, at den som har fast jobb i snitt tjener mer, ikke bare fordi man gjerne jobber mer, men også at timebetalingen er høyere ved at du har fast ansettelse. Så, president, det kommer mange mennesker til gode at reglene er tydelige på at ansettelsene og hovedregelen i arbeidslivet skal være fast. President, jeg kommer til å komme tilbake på dertil egnet vis med de endringene vi etter hvert kommer til å foreslå på det området. Vi gjennomgår nå høringssvarene, og så kommer jeg tilbake til detaljene i det.